Takk, president. I 2011 ble det inngått et forlik på Stortinget. Dette forliket var såpass vanskelig å få gjennom politisk at forhandlingene ble sluttført av de parlamentariske lederne. Alle partier, med unntak av Miljøpartiet De Grønne, som ikke hadde sete i 2011, stilte seg til slutt enstemmig bak vedtaket. Som prinsipp og ramme på forslaget lå også forliket fra 2004. I dag skal vi debattere et Dokument 8-forslag fra Senterpartiet, som enkelte mener setter enigheten fra den gang i spill. Rovdyrpolitikk er ikke enkelt. Det er mange hensyn å ta. For noen måneder siden var representanter fra Høyre på tur i Hedmark og fikk snakket med flere som drev næring i utmarka. Vi har også hatt møte med næringsdrivende fra andre steder i Norge, sist i forrige uke med representanter fra Sogn og Fjordane. De forteller om store tap, usikkerhet rundt fortsatt næringsvirksomhet, en kamp for å få tatt ut kvotene. På den andre siden har vel alle representanter fått mail de siste dagene som ber oss om svar på om vi vil bidra til overlevelsene av de store rovdyrene våre. I dette landskapet skal forvaltningen og rovdyrnemnden operere og fatte kloke beslutninger, basert på ulike interesser og de to forlikene som er inngått. Høyre har i denne saken valgt å gå sammen med et bredt flertall i våre merknader, og vi står også bak flertallets behandling i saken. Årsaken til dette er flere, president. For det første tror vi det er viktig å holde på et forlik i disse spørsmålene, og for det andre har det skjedd flere forbedringer i rovdyrpolitikken med en ny regjering og en klima- og miljøminister fra Høyre. Per 1. mai har departementet overprøvd rovdyrnemndene i kun 1 av 16 saker. Jeg tror riktig tall per i dag er 1 av 18 saker, president. Helt i tråd med forlikets mål om at den regionale forvaltningen skal styrkes. Dette er en markant bedring i tillitsforholdet mot rovviltnemndene sett opp mot tidligere år. Videre er det stilt krav til forvaltningen om saksbehandlingsfrister for søknader og klager gjeldende fra 1. januar 2014, også i tråd med føringene i forliket. Regjeringen har også valgt ikke å anke den såkalte Krokan-dommen som handlet om erstatningsgrunnlag for tap av beitedyr. Det gjør at dommen blir stående og er førende for forvaltningen. I forliket fra 2011 var også ulvebestanden et tema, der det skulle forhandles med Sverige om fordeling av grenseflokkene, og da med utgangspunkt i en fordelingsfaktor på 0,5. Det er vel få ting som er vanskeligere å forklare innbyggerne enn at ulv som oppholder seg i Norge ikke teller med i det norske bestandsmålet, men teller med i det svenske. Disse forhandlingene skulle sluttføres i 2013, men EU vurderer om svensk forvaltning er i tråd med arts- og habitatsdirektivet, og på den bakgrunn har statsråden tatt et initiativ om å legge fram en sak for Stortinget, uavhengig av forhandlingene med Sverige. Dette vet jeg blir godt mottatt i de deler av landet jeg kommer fra, president. Ulv er like dårlig til å se grenser på land som Heide Steens russiske ubåtskaptein var å se den under vann. President, Stortinget har fått får altså til behandling nye bestandsmål for ulv, en evaluering av ulvesonen, endringer i erstatningsregler for husdyr, og ikke nok med det, president. Statsråden varsler også i sine svarbrev til komiteen at hun vil gjennomgå begrepet skadepotensialet. I rovdyrforlikets punkt 2.2.19 heter det at det skal ikke være rovdyr som representerer et skadepotensial i prioriterte beiteområder for husdyr og kalvingsområder for tamrein. Få punkter i forliket har skapt større debatt enn akkurat denne formuleringen. Det å få en mer presis og forhåpentligvis omforent definisjon i samarbeid med landbruks- og matministeren er en svært fornuftig tilnærming av statsråden. Rovdyrforliket handler om en todelt målsetning med både beitedyr på utmarksbeite og å sikre overlevelse av de store rovdyrene i tråd med våre forpliktelser. Det gjelder med andre ord å balansere på en svært smal vei uten å falle ned hverken den ene eller andre grøften. Så langt mener jeg statsråden har gjort en god figur som balansekunstner, president. Ja, mange takk. Da er det åpnet for replikkordskifte, og neste replikant, eller første replikant, er representanten Marit Arnstad. Arnstad, vær så god. President, rovviltpolitikken er høyaktuelt tema. Konfliktnivået har eskalert til et destruktivt nivå de senere årene. Beitenæringen er fortvilet. Det samme er lokalpolitikerne som vet at de gode intensjonene som ligger i det tverrpolitisk vedtatte rovviltforliket i alt for liten grad har vært fulgt opp.
Dette er ikke sitat fra Senterpartiet. Dette er hentet fra et innlegg av stortingspresident Olemic Thommessen i 13. mai i år. Og jeg er helt enig med stortingspresidenten. En av de intensjonene som ikke er ferdig opp er lisensjakta. Bare om lag 30% av kvotene på jerv og bjørn var tatt ut i vinter. Hvorfor vil ikke Høyre bidra til at kvotene på lisensjakt kan innfries? Eller er det sånn at den ikke mener alvor med de kvotene som hver høst settes for uttak av jerv og bjørn? Representant Mylde. Takk, president. Takk for spørsmålet. Det er en veldig komplisert sak, hele rovdyrpolitikken. Og det er helt riktig som representanten sier at lisensfelling skulle være hovedmålet å kunne regulere bestanden. Det Høyre har sagt hele tiden er at vi ønsker å følge opp og stå på rovdyrforliket fra 2011. Og det er et viktig prinsipp, rett og slett fordi at som alle andre partier så har vi hatt landsmøter, og de fleste partier er ikke helt sikker på om representantens parti, Senterpartiet, har det samme, men der er stort sett salen delt i to. Dette gjør at det å balansere rovdyrpolitikken er kanskje noe av det viktigste vi gjør. Representant Arnstad, neste replikk. President, jeg takker for det svaret. Jeg må si at jeg synes det er en helt påfallende mangel på vilje til i det hele tatt å gå inn og se på de forslagene som kommer fra Senterpartiet. Og det er nesten et forsøk på å demonisere oss som parti. Men så står da representanten her i likhet med stortingspresidenten og sier det at lisenskvotene og det at du ikke tar ut kvotene er et problem. Og da er mitt spørsmål fortsatt, hva er det Høyre har tenkt å gjort for å bidra til at en større andel av lisenskvotene på jerv og bjørn faktisk blir tatt ut? 30% er alt for lavt. Eller er det sånn at den her ikke mener alvor, og i stedet kaster blod i øynene på folk med å sette kvoter som er for høy i forhold til det du skal reelt ta ut? Representant Milde til tilsvar. Takk, president. Nå er det jo stort sett rovdyrnemndene som setter kvotene på lisensjakten, og det er jo rovdyrnemndene som følger den opp. Og jeg vil egentlig bare svare noe av det samme jeg gjorde i mitt tidligere svar, president, at det er forvaltningen som har ansvaret for å utføre rovdyrpolitikken i det daglige. Det er rovdyrnemndene som har møtet. Jeg har selv suttet inn rovdyrnemnd i 6 år. Jeg kjenner til problemstillingene. Det er viktig at vi i Stortinget følger opp så godt vi kan rovdyrforliket, for det er rovdyrforliket som er grunnlaget for den rovdyrpolitikken på Stortinget. Og den rovdyrpolitikken som skal føres av forvaltningen og rovdyrnemndene.